Hei! Den 17. februar skal jeg på den regionale pasientsikkerhetskonferansen til Helse Nord. Men på grunn av sånne som man her, arrangeres konferansen digitalt. Men å møtes på nettet kan være veldig fint det også. Jeg har gitt om, og jeg gleder meg til å høre historien fra mine kollegaer som var i Nord-Italia under pandemien. For ikke snakke om RF-forbedringsprosjektene fra hele regionen vår. Ja, og så skal vi få høre historien til en koronapasient som lå på respirator i 28 dager. Så nå har du bare én ting å gjøre, og det er å melde deg på til pasientsikkerhetskonferansen til Helse Nord. Velkommen!